Takk, ærede president. Høyre deler absolutt intensjonen til forslagsstillerne i disse to sakene. Samfunnet er i endring. Vi får stadig ny teknologi, samtidig som sikkerhetssituasjonen forverres med terrortrusler, økende etterretningstrykk mot Norge, og så videre. Slik at personvernet hele tiden befinner seg på en side av en vektskål, hvor den andre siden er trygghet og samfunnssikkerhet. Og da må jo personvernet, som er en udelelig størrelse og verdi i et demokrati, men må jo måles da opp mot bakteppet og samfunnsutviklingen for øvrig. Og en personvernkommisjon ville kunne gi et øyeblikksbetraktning av hvor den balansen ligger og hvordan den er ivaretatt, president. Det er en god tilnærming og en god intensjon, slik jeg tolker de to forslagene vi skal debattere. Sikkerheten i samfunnet skal jo verne om nettopp personvernet. Personopplysningsloven, som er den loven som i all hovedsak regulerer personvernet i Kongeriket, den er fra 2001. Den trådte i kraft 1.1.2001, før terroren som rammet USA 9. september. Den trådte i kraft før vi hadde et forhold til begrepet sosiale medier, før smarttelefoner ble en del av hverdagen til det norske folk, før vi hadde et begrep om hva skytjenester og kryptering betydde, og før tingenes internett i det hele tatt var oppfunnet. Det var personvernregelverket på den tiden, var basert på samfunnsendringer som man ikke kunne forutse, og som er en del av hverdagen i dag. Derfor er det behov, president, for å vurdere personvernet inn i en ny tid, og inn i også hva vi kan anta blir fortsettelsen av den samfunnsutviklingen vi hele tiden er en del av. Og det at barn og unge er en særskilt gruppe som vi skal tenke på i denne sammenhengen, det er jeg helt enig i. Helt enig. Det dreier seg om bruk av denne omtalte teknologien på en måte som bygger på noen holdninger, som bygger på en kunnskap, som bygger på handlinger, og ikke minst hvilke konsekvenser de handlingene har for barn og unge, dersom man ikke foretar de gode vurderingene, vurderinger som i ytterste fall kan skape venner, omgangskrets og familie ved misbruk av den teknologien vi har, og hvor personvernet er en viktig del av dette bakteppet. Så for Høyre så er personvern mye mer enn en vurdering av dette i relasjon til justissektoren. Barn og unge er en viktig dimensjon, men det er også mange andre ting vi mener bør vurderes inn i dette, inn i denne saken. Og jeg mener at forslaget fra justiskomiteen faktisk går lenger enn representantforslagene, ved at vi peker direkte på det formelle og juridiske hjemmelsgrunnlaget for personvernet i Norge, uten nødvendigvis da å gå veien om en personvernkommisjon. Det blir da opp til regjeringen og departementet å vurdere dette i lys av hva som skjer på feltet i Europa. Der skjer det også ting som vil kunne få konsekvenser for Norge. Og så vil det være da opp til departementet om man nedsetter en personvernkommisjon. Det kan godt hende man gjør det, men oppdraget vil være å se på lovgrunnlaget. Det er utgangspunktet. Om det er oppdatert, jeg er i tvil om det er det, president. Men det blir jo da opp til en grundig og god faglig vurdering fra kompetent hold.